står vi på Kolsås og lar blikket gli vestover fra Oslo, langs åsene i Vestmarka og langs veien gjennom Bærum, og så følger Ringeriksveien videre mot nordvest. Ser vi til slutt innover i den sagnomsuste delen av Oslomarka som heter Krokskogen. Eventyrskogen mellom Nordmarka og Tyrifjorden. Der troll og kvernkall og nøkk og hulder har husert. Der finnkjæringer har seidet, og gamle fiskere og kølbrenner har sittet ved bål i sommernatten og fortalt sagn og eventyr, mens Asbjørnsen slo seg ned og hørte på. Det er en romantisk dikter som Bernard Herre dro på ensomme oppdagerferder for å lytte til naturmystikken i skogshus og i lommens krik. Der hest og mann i århundrer har trukket tømmeret fram over myrer og gjennom bekkefar. Og der byens skiungdom av alle aldre i vårt århundre har funnet seg et eldorado på sine ferder mellom Solihøgda og Ringkollen. En sommernatt for vel 100 år siden slår vi følge med Asbjørnsen, som har forvillet seg langt nord i Krokskogen. Og der får han høre en ung gutt fortelle om den gang far hans var ute for huldra. En dag hadde han kvilt for lenge til eftersverd, og da han vakna var sola alt i åsen. Men famnen ville han ha full før han slutta, og han til å hogge. Men best som han stod og hogg, så røk øksa av skaftet. Han til å lete etter den, og til slutt fant han den i et myrhål. Men aller best det var, tykte han at en ropte navnet hans. Han lydde og lydde, men han hørte ikke noe. Og så tenkte han, han kunne ha mishørt. Så ga han seg til å hogge igjen. Men rett som det var, røk øksa av skaftet på ny. Langt om lenge fant han den nå også. Men da han skulle til å skåre på nordsida, hørte han at det ropte borti bergveggen. Halvor! Halvor! Tidlig kom du og sent går du! Men da jeg det hørte, sa han, var det mest som jeg gikk av i begge knærne. Og da jeg kom på spranget, for jeg et renn like ned i stua hans, Helge. Hulder og nøkk flyttet bort da gnyet fra sagbruk og industri kunne høres langt innover i de gamle skogene. Nye oppgangssager kvinte, og hoggingen til kølmilene gjorde det mer glissent i de trolske skogholtene. Det var jernverket, Bærums verk, som kom i drift i 1601, og som trengte trekull til sin egen drift og til smijernshammeren nede ved Fossum. Og fra den tid har vi kølabånder over hele Krokskogen. De gamle småsagene langs vassdragene ble nedlagt. Og bare navn som Sagfossen minner om dem nå. Mens både brukene og skogsdriften i Oslomarka ble mer sentralisert og samlet på noen få hender i tiden fram til 1814. Det var rike patricierfamilier som Anker, Wedel, Collett og Løvenskiold. Mye er forandret i skogsdriften siden den gang. Vassdragene er blitt bedre regulert, milene er borte. Det er kommet skogsveier. Wedels grevevei var en av de første. Våre dagers forstmenn vandrer i sin forgjenger og kollega Asbjørnsens fotspor, men deres gang er mer målbevisst, og deres arbeid et ledd i en fullt moderne og rasjonell skogsdrift. Men tross modernisering og nytt teknisk utstyr, blir det nok igjen av slitsomt kroppsarbeid i et yrke som skogbruket. Treet skal kvistes, og så skal det barkes,
Og fremfor alt blir det stadig oppgaver igjen for hesten i et lende så småkupert og uveisomt som vi har det i Oslomarka. Biltransporten og fløtinga klarer nok mye, men hesten er uunnværlig inne i skogen. Så kommer lørdagen med gudskjelovkvelden og pusterom både for mann og hest. På skogsstier og tømmerveier tyr de nedover og hjemover, med velgjort arbeid bak seg og en velfortjent hvil foran seg. Men samtidig starter en strøm i den stikk motsatte retningen, innenfra banestasjoner og bilholdeplasser i Oslo. Det er turgjengerne, de også med ryggsekk og slagstøvler, på vei innover mot de samme traktene som skogskarene nettopp har forlatt. Det må nå en gang være slik, men det er synd at byfolk og skogsfolket på den måten bare lar sine veier krysses, men aldri møtes, og turgjengerne aldri får se skogslivet til hverdags med hogging og lunning. Forstadsbaner og busser grener seg ut fra storbyen og bringer i alle retninger turfolket ut i marka. Og rimelig nok er det mange som drar vestover mot Krokskogen, men det er plass nok, og det kunne godt være flere. Det er et faktum at oslofolk er mer dovne nå enn de en gang var. Og jo lenger innover en kommer i skogen, jo færre treffer en av dem. Det kan være bra det også, naturligvis, men det er herlig plass til alle, og dum er den som ikke gjør bruk av et eventyrrike som vi har så nær innpå oss. Omtrent midt på Krokskogen finner vi Heggelivannet og den gamle setra der. Det var der Asbjørnsen tok feil av veien og kom galt av sted i natt på Krokskogen, da han var på vei til Kjerraten ved Stubdal. Men han oppdaget jo at det ofte er de fineste turene en får når en går på det uvisse. En kommer til steder der en aldri har vært, og som en ikke kjente til. Og med kart i lomma finner en alltid tilbake til de kjente faste punktene, sånn som Løvlia, og kan styrke seg der til turen videre. Kanskje kommer en til en gammel bortgjemt finnplass, som Benteplassen, der Bent Finne og hans berømte kone Kari bodde. Hun som lurte Karl den 12. svensker slik opp i stry under krigen i 1718, at de ble skremt og tok flukten. Krokskogens heltinne er Kari Rasmusdatter blitt kalt, og med rette. Før eller senere kommer turvandreren fram til Kleivstua, det gamle hederskronede utfartsstedet rett opp for Sundvollen, med vid utsikt over Ringerike og Tyrrefjorden, på toppen av Krokleiva. Den kleivens svimlende portal, som Henrik Wergeland sang om, og hvor Jørgen Moe så at det lysnet i skoven, da ilede jeg frem, for å se ned mot fjorden og hjembygden. Men Krokleiva er bratt, og om en godt kan ile frem nedover, så lar det seg ikke gjøre oppover, om en da ikke vil komme i heisen. I så fall er det fort og behagelig og luftig å komme seg opp til kaffekoppen på Kleivstua. Men vil en videre, så får en ta bena fatt, innover i skogen og oppover mot toppene. For de spreke ligger Ringkollen og Oppkuven og lokker i det fjerne. Nærere innpå ligger Jyrihaugen og frister med praktfull utsikt over åser og fjell i vest og nord, og over Krokskogen. Trollenes og finnkjæringenes og skogskarenes og Asbjørnsens Krokskogen. Og igjen rinner eventyrdikterens ord oss i hu. Skoven bør holdes i akt og ære, ikke alene for kakkelovnsvarmens skyld, eller for akebrukets og fedriftens, eller for handelens og sjøfartens skyld, men også for at folkelivets puls kan banke med friske og fulle slag.